Hei! Jeg heter Theodor, og jeg er ordfører her i Marker. Håper det er bra med deg. Hverdagen vår har jo blitt litt annerledes nå. Og det kan jo hende at noen av dere har noen spørsmål som dere har lyst til å få svar på. Og da vil jeg veldig gjerne, hvis dere har lyst til å sende spørsmålene, så håper jeg dere vil sende dem til ordforersvarer@marker.kommune.no. Og så kan jeg love at alle spørsmålene som kommer inn vil bli lest. Vi kan nok ikke garantere at vi greier å svare alle, men vi skal prøve så godt vi kan. Og så har vi tenkt at vi skal lage en liten film med noen av spørsmålene. Og så skal ordføreren da etter beste evne prøve å besvare spørsmålene. Så håper du tar deg tid til å sende inn spørsmål til meg.